Her på huset kan de nå få se en stor utstilling som dreier seg om motorisering av Norge fra 1895 og oppover til i dag. Vi har to linjer i utstillingen vår. Den ene handler litt om hva slags biler som ble kjøpt i Norge. Og den andre handler litt om biler som ble laget i Norge. Så her er det litt for alle sammen. Første bilen i Lillehammer blant annet, den står rett bak oss her, som var kjøpt av Anders Gahr i 1905. Han hadde et ønske om å kjøre den inn i Lillehammer 17. mai, men alle tre amta fra Kristiania opp til Lillehammer sa nei. Amtet på Stange det sa nei på bakgrunn av at bilen hadde en forbrenningsmotor, og Stange bru var av tre. Så det ble ikke noe av, og den ble frakta på tog opp til Lillehammer. Han fikk så lov til å kjøre i Gudbrandsdalen etter det, og kjørte da oppover Gudbrandsdalen og påstod selv at han hadde hatt minst 200 stopp på turen oppover på grunn av skremte hester og andre som ble redde. Så ting har skjedd opp igjennom. Ja, det var vanskelig å få tak i bilen i tid, og så ble det tillatt med å kjøpe brukte deler og montere seg bil selv. Så jeg reiste til Sverige og kjøpte denne der og plukket en sånn borti der og fikk den med på en leilighetstransport til Lillehammer og monterte den sammen på Lillehammer og fikk registrert den etter 10 dager eller noe likt, 8-10 dager. Og det var liksom litt sjeldent at det gikk såpass fort. Og får registrert. Det er egentlig, den er produsert i 50, men det er en annen 50-modell, for de legger om sommeren, så når de begynner at liksom etter fabrikstoppen om sommeren, så kommer de med en ny modell som regel. Så 50-modellen hadde ikke hydrauliske bremser, men det hadde enda, så derfor vet vi at det er en annen 50-modell. Ja, altså det er noen spesielle her som, altså mange har vel hørt om Troll nå, som var en bil som ble laget i Norge på slutten av 50-tallet. Fikk en kort karriere, men mange har hørt om den. Men det er vel kanskje mindre som har hørt om bilen til Musta for eksempel, som ble bygget i 1917 av Musta fra Gjøvik. Og startet egentlig mye av det som har med bilbygging i Norge å gjøre. I Norge så har det vært ca. 280 karosserifabrikker rundt 1920-tallet, så det har vært laget mye bil på sjassier som har kommet til Norge. Her er det motorsykler, her er det sykler. Vi har ca. 150 kjøretøy, og i kjøretøy så legger vi da bil, motorsykkel og sykkel. Vi har en hel sykkelvegg som tar for seg sykler fra tresykler og oppover, og veldig interessant for mange ihug av syklister. Det er det. Ja, første elbiler de kom faktisk tidlig på midten av 1880-tallet. Så elbiler var tidlig på, men det var korte karrierer. Men vi har da kjøpt inn, så vi har hele Tink-fabrikken her og har en utstilling på Tink-biler ifra det startet, og til den siste bilen som ikke ble produsert. Den ble bare planlagt og laget, og det sies også at Tesla var ute etter den bilen en gang i tida. Ja, det er med for å fortelle litt om den perioden der i systemet, hvor det var reggere og det var amkarer som var på mote, og det er det for så vidt i dag også, og sier litt om bilhistoria i Norge. Dette her er oppe 6 dager i uka, tirsdag til søndag, utenom sesong fra klokka 10 til klokka 3. I sesong mellom 15. juni og 15. august så er det oppe fra 10 til 5 og hver dag. Det er det. Og her er det gratis inngang og bare å ta seg en tur.